I dette trikset skal du se på hvor enkelt du kan se og endre på skjulte filendelser og skjulte filer via utforsker I Windows 10. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I tidligere versjoner av Windows måtte du rote rundt I kontrollpanelet og innstillinger for å vise og endre filendelser som ofte hadde skjult visning. I Windows 10 kan du enkelt gjøre dette rett I utforskeren, med noen få klikk, bare se her. Her har jeg laget en liten mappe I utforskeren, og I utforskeren I Windows 10 har jeg nå en enklere måte å kunne se hvilke filtype de forskjellige filene Så nå kan jeg bare huke av på filtype, og da ser vi en gang at dette en JPG-fil. Dette en dokument, dette en MP4-fil, en filmfil, og dette et tekstdokument. Har du skjulte elementer, så kan du trykke på den her. Da vil det komme fram eventuelt filer som ligger I mappen som vanligvis skjult. Jeg kan nå for eksempel endre på filendelsen på tekstdokumentet til et Word-dokument. Og som du ser så gikk det bra. Så I den nye filutforskeren så det mange spennende nyheter som jeg tror vi skal komme tilbake til og lage flere tips på. Det var alt vi hadde for I dag. Takk for at du så på. Likte du videoen? Gi oss en tommel opp. Vil du se flere videoer og tips fra oss? Abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses garantert I en annen video.